Hallo alle sammen, og velkommen til meg tilbake til en ny video. Lurer på hvor mange ganger jeg har sagt det. I hvert fall så er det nå tirsdag 7. desember. I går og foregårs filmet jeg veldig lite, fordi at jeg, ja, de dagene gikk egentlig bare til å kjøre inn til Oslo, hente ting og kjøre hjem igjen dagen etterpå. Så nå er jeg jo på en måte hjemme for jula, liksom. Men jeg har jo masse skole, så det er jo ikke det, men i hvert fall ikke noe mer i Oslo. Men jeg filmet litt i går, som jeg tenkte jeg kunne legge inn her nå. Nå så er det mandag, jeg tenkte jeg kunne ta og åpne pakkekalenderen min. Kom til Oslo i går kveld. Dette er en følelse av å være en sånn liten parfyme. Oh, Barry Mess, det er typen parfyme. Der. Den var god. Oh my god, det jeg har den her i sånn der foaming-greie, liksom. Den lukta her, og den er faktisk helt viltig. Det passer meg ypperlig. Ja, nå er ikke det kameraet her det beste fokuset, men den her er jævlig god. Den her må dere faktisk sjekke ut. Klokka litt over ett, og jeg og Emma skal jo tilbake til Tønsberg i dag. Ikke for litt ut på kvelden, men jeg må jo pakke og sånn. Jeg må ta med hele livet mitt, for nå skal jeg liksom dra hjem på juleferie. Selv om jeg har jo masse skole, men jeg skal ikke tilbake igjen til Oslo før neste år, liksom. Og så vil jeg egentlig ut i dag også kjøpe en pysj. Og en joggebukse som er alt for dyr, men som jeg bare har lyst på at jeg bare må gå og kjøpe den. Vi kan sikkert begynne med å pakke litt da. Det er noen timer senere nå, jeg har liksom ikke gjort noe spesielt. Jeg har egentlig bare ventet og chillet hjemme. Og så er det Emma som kaster litt søppel til henne, så snill som jeg er. Og så skal vi nå dra hjem til Tønsberg for julen. Hei. Hei. Hallo, vi er på Max. Hei, vi er på Max. Vibe på Max. Ha det. I hvert fall, back to today. Nå tenkte jeg kunne åpne dagens pakkekalender, holdt jeg på å si. Oi, oi, oi. Shower gel. Faen, jeg får så mye sånn her. Det er egentlig sykt digg. Klokka er 1:30. Jeg har sovet til sånn 12 i dag. Vet ikke helt hva som skjedde med det, men det skjedde på en måte bare. I dag så skal jeg jobbe litt med skole med venninna mi Adele. Så jeg tror egentlig vi skal møtes nå snart. Jeg har jo da denne matteeksamen min om 2 dager, men den har jeg jo ikke øvd noe til fordi at den ble hjemme. Men jeg føler liksom at jeg burde øve litt i den likevel. Så jeg tar dere selvfølgelig med på dagen, og så får jeg egentlig bare se hva som hender. Nå har jeg vært på biblioteket, men det ble ikke så veldig lenge, fordi at vi var der kanskje sånn en time eller noe, men ja, vi har ikke jobbet noe egentlig, vi har egentlig bare sittet i og skravlet. Da har jeg bare, nei, så ikke bare ta oss og gå opp til byen da, og så gjorde vi bare det egentlig. Så gå opp til byen og kikke litt da. Det ble ikke så produktivt, men det er i hvert fall koselig da. I hvert fall så har jeg nå kjørt Adele hjem. Jeg kjøpte en ny pysj. Adele har kjøpte matchene. Jeg kunne vise dere den pysjen når jeg kom hjem nå. Så fin. Jeg tror jeg skal kjøpe den samme i rosa liksom, for den var altså helt nydelig. Altså, jeg kjøpte mascara. Det er det eneste jeg har gjort. Jeg må innom butikken og kjøpe bomullspads. Ok, for da stenget man på en måte bare ned typ landene igjen. Hva skjedde nå? Jeg har sittet og sett på pressekonferanser som jeg ikke engang visste at skulle være, men så kom jeg bare ut i stua til at mamma og pappa sitter og ser på Jonas Gahr Støre bable. Og så var jeg sånn, nye tiltak nå igjen. Var det ikke nye tiltak for, ja, cirka et kvarter siden? Nå føler jeg liksom at jeg er tilbake delvis. Tilbake til liksom 12. mars 2020. Og det er klart at det er ikke en hyggelig dato. Det er vi vel alle enige om. Så nå er immunbind og meteren er tilbake, altså sånn. Men da er det bare å irettesette seg de nye reglene og anbefalingene. Noe jeg synes det er jævlig viktig at ikke man glemmer, er mental helse oppi det hele. Jeg er nå på vei til å besøke farmor. Hun har nylig hatt en operasjon som gjør at hun er nødt til å sitte stille en god stund, og da synes jeg bare det er så viktig at man ikke glemmer det også. Selvfølgelig spør om de er komfortable med at du kommer, om de vil det. Da synes jeg det er viktig å offre seg selv litt også for folk som sitter der alene, farmor er alene. Jeg ringte henne nå og spurte sånn, hva gjør jeg nå? Har jeg lov til å besøke deg liksom? Og det satt hun veldig pris på og hadde veldig lyst på å besøke. Men jeg skal selvfølgelig prøve å ikke ha så mye fokus på korona i resten av vloggen, fordi at jeg vet at man får nok av det i hverdagen, og at sikkert mange ser på denne videoen her for å få nettopp en flukt fra korona og kunne tenke på noe annet liksom. Hvert fall så har jeg på den nye mascaraen min. Det er Lash Sensational, tror jeg den heter, fra Maybelline, tror jeg. Den ligner veldig på Sky High i liksom pakningen liksom. Det var Adele faktisk som sa at jeg burde kjøpe den fordi hun brukte den, og den var faktisk veldig bra. Og så har jeg på den nye pysjen min. Jeg kan vise dere i neste klipp når jeg er hjemme igjen fra Fagmol. Så jeg kom til meg hjem, dro innom butikken og kjøpte meg litt taco.
Og også spist det. Ok. Her er i hvert fall pysjen. Det var liksom grunnen til at jeg filmet nå. Min nye fantastiske pysj fra Big Book. Så de går i, altså, og de hadde den i rosa, så jeg skal så sykt kjøpe den i rosa. Det var så sykt en vibe, liksom. Her sitter jeg. Pff, herregud, jeg må jo rydde. Men det er sånn, når man er hjemme på juleferie sånn her, så er det sånn, jeg orker ikke, eller jeg burde sikkert bare lagt ting inn i skapen, egentlig. Gidder man det? Jeg vet hva faen jeg. Kanskje det vært. Liksom kom det helt mye jeg har lyst til å reklamere for. Hallo! Ja, hallo! Vil du ha sushi? Ja. Ah, yay! Mm. Skal vi bestille fra Osaka da? Ja. Jeg skal ha to nummer 8. Okay. Sett på noe annet. Kan du ikke sette på noe jeg kan? Ja. Nå er vi på Biblo. Gjett hva da? Det er jo faen fullt her. Nei, det er ikke bare det at det er fullt. Det er det at vi har satt bort stolene på noen bord. Ja. Fuck ja, farvel. Hei, ja. Kan jeg bare få lov til å vlogge litt, eller? Jeg tror du sendte videosnitt. Jeg vlogger. Nå sitter vi på stasjonen og jobber med skole. Hva jobber i møterom nå? Åja. Sorry, unnskyld, nå har jeg forstyrret meg her. Viber i møterom, og ja. Vi har vasket alt av PC-er, telefoner, ja, alt. Ja, Emma er helt gæren med korona. Det er bra, da. Vi har byttet basellen. Basellen. Ha det, jeg skal bare få Emma til å se dumme, sånn jeg avslutter klippet her. Ha det. Hei. Hei. Nå skal vi hjem. Eller, Emma har vært litt produktiv, da. Ja. Jeg har ikke vært så veldig, men det går bra. Eksamen i morgen, yay! Og da ble det fort neste dag. Jeg sitter nå her og har hjemmeeksamen. Det er jo ganske vanskelig, men det har egentlig gått ganske bra. Jeg er ferdig, det er derfor jeg sitter og vlogger nå. Jeg skal bare se igjennom en gang til, men jeg må bare ta en pause liksom, før jeg gjør det. Nå er liksom den levert, og det er jo helt fantastisk. Nå så skal jeg hjem. Trenger jo ikke å kjøre i 35 når det er 50 da. Føler jeg hele tiden sier sånn, ah, det her, nå er det noen timer senere. Men det er det nå da. Jeg hadde jo eksamen i sted, og så var jeg litt med en venninne, og så nå er jeg på kjøretur med Emma og Adele. Blokka du? Ja. Ut deg, sånn for å være morsom. Her er litt antibak. Ja! Nå er det korona, korona, korona. Du, hæ? Her er jeg. Adele er bak der, altså. Hei! Der, der er jeg. Hallo. Jeg har nesten spist opp frozen din også. Åh, hva? Nei, det er veldig mye, men du er så treig. Åh, skal man få straff for det? Hei, nei! Skikker den på denne huden der. Tok jeg følgen? Jeg tror det er fint. Jeg tror det er fint. Tusen hjertelig takk for turen. Takk for turen. Vil du kaste den, eller? Kan du ikke bare putte den oppi der? Da kan du kaste den, da. Nei, bare skjønner du ikke, for dette hittet. Jeg har alltid mekkeren i... Nei, du har det aldri. Altid. Ok, greit. Takk, ha det. Jeg har hørt at da sovner man bare i går. God morgen. Direkt i pakkekalender, er det ikke 11 i dag? Eller var det i går? Er det 11? Det er jo der. Der var 11. Altså, jeg... Nei, gud, det ser ut som en demon. Jeg ser jo altså så jævlig ut. Skal vi se hva som er oppi her da. Er det handkrem eller? Vær så snill. Nourishing cream, hva betyr egentlig det? Åh. Lukta faen spa. I det er jo løra, vet du. Ja, det har ikke så veldig mye å si for meg egentlig. Men jeg skal i hvert fall lage meg litt frokost og se på YouTube. Ja, nå er jeg bare for å hente en venninne hjem. Så nå kjører jeg da bilen til broren min. Fordi mamma og pappa da dro på hytta. Og broren min har min bil i Oslo. Hadde liksom ikke noe mer updates. Jeg glemte selvfølgelig det kameraet mitt. Altså, jeg glemmer det kameraet mitt overalt. Ja, så jeg filmer nå på mobilen nå. Det er jeg sikker på at dere forstår. Men jeg tenkte egentlig bare jeg skulle avslutte den vloggen her, altså sånn, jeg vet ikke om det her engang er en vlogg, liksom, noe som går an å klippe sammen, det skal jeg se i kveld. For denne videoen skal jo ut i morgen på søndag, og så skjer det jo ikke noe mer i dag, men jeg føler at jeg har filmet en del den siste uka, men jeg vet ikke om det er noe interessant, så det er liksom det som er. Det har gått mye til eksamen og alt mulig som piss, egentlig, og så er det liksom kjøretur med Emma og dere da. Så jeg lever jo et repetativt liv om dagen. I hvert fall tusen takk for at du så på denne vloggmissen også. Jeg begynner på en ny video i morgen, lov i morgen, ja, så
Men ja, vi snakkes i neste video, dere. Husk å like, abonner og kommenter. Altså, jeg har vel en som vinket da til meg. Og hvem var det? Vi snakkes i neste video. Bye, Joel.